C'est toi d'un tour avec le tas. Med karakteren 10,1 gikk det Meldal 1 rekrutta. Andreplassen gikk til Trondheims 2 rekrutta med karakteren 10,9. Og med karakteren 12,7 så gikk Trondheims 1 rekrutta med seier. Husk på å bli stående litt til, så folk får tatt bilde av dere. Vi gratulerer alle mann. Takk. Da kan dere gå tilbake.